Ja, oppgave 12. Lag to regulære mangekanter. Ja, da lager jeg først et kvadrat. Og så lager jeg en femkant. Ok. Finn vinklene ved å bruke vinkelverktøyet. 90 grader alle. Og her alle vinklene like stor, og dem 180 grader. Finn arealet ved å bruke arealverktøyet. Og klikke inn I figuren. Så. Så lager du den som oppgave 12. Det var det. Noen gang kan det være sånn at når du trykker på det vinkelverktøyet så måler den vinklene på utsiden. Så det har veldig mye å si hva slags retning du går I når du avsetter hjørnet I en sånn mangekant. Jeg kan ta vanlig mangekant her så kan jeg vise hvordan du ikke bør gjøre det. Du bør ikke gå feil vei. Hvis den nu går på vinkel her, så måler den vinklen på utsiden. Hvis det går mot klokka, når jeg lager den trekanten, måler vinklen, så vil jeg få vinklen på innsiden. Så kan vi viske vekk de to. Bare merk den og trykk på slett på tastaturet, del. Delete. Så når du tegner mangekant, enten en regulær eller en fri mangekant, så tegner han sånn at du går rundt figuren mot klokka. Lagre den her som oppgave